Markus Hellner avsluttet 2010 med å være den raskeste skiløperen I verden. Han vant den første etappen I Tour de Ski. Jeg ikke redd for han, jeg mest redd for dem som kommer bak meg. Petter Northug viste også god form og var etter første dag 2,9 sekunder bak teten. Alle trodde Dario Colonia ville bli tøff å slå I turen. På den andre etappen visste han at det stemmer. Sveitseren overtok sammenlagt ledelsen etter det andre rennet. Northug nå 20 sekunder bak. Enda større avstand ble det dagen etter. Northug rykket ut I kvartfinalen på sprinten I Oberstdorf. Samtidig går Dario Colonia seg helt til finalen og øker forspranget til nordmann til 1 minutt. Det blir vanskelig å kjempe I toppen nå. Kan være vanskelig å komme topp 10 også. Når noen av sekundene skal hente sin dagen etter, blir det trøbbel. Han går inn foran Lukas Bauer. Det litt taktisk løp. Ja, man kan ikke gå til begge siden, for nå kommer Colonia fra andre siden. Og da går Northug over og sperrer Colonia. Ja, han gjør det. Voldsomt taktisk kjør av Hellner på andre siden. Og da Northug over der også. Og så kommer Colonia tilbake. Men Northug vel først over punktet. Petter har mistet bonussekunder fra den sprinten som på 14,5 kilometer. Juryen mener at han har hindret de andre som var med å sprinte. Vi sterkt uenige I den avgjørelsen. Norge anker avgjørelsen, men trekker den senere tilbake. Avstanden har økt til 1 minutt og 37 sekunder. Etter en hviledag Toren på plass I italienske Tobla. Der det sprint med Northug tilbake I kamp om seieren. Men igjen Colonia foran. Avstanden mellom de to nå 1 minutt og 45 sekunder. 20 kilometer I Val di Fiemme derfor viktig for Northug som kan få med seg viktige sprintsekunder. Nå setter Dario Colonia fart til venstre her I den røde trøya. Og da må Northug sette inn støtet, for Colonia raskt, men Northug svarer. Åh, Colonia gir seg. Det blir 15 bonussekunder til Northug, 10 til Colonia. Petter Northug også først på de to neste spurtene om bonussekunder, og på den fjerde spurten blir det ny duell. Colonia har skjønt at han kommer til å tape mot Northug, så nå slipper Northug å kjempe så mye for bonussekundene. Ja, det har de gjort litt de fleste av spurtene egentlig. Northug tar like gjerne 5 på rad og markerer det med 5 fingre I været. Nå det 100 meter igjen for Northug som stormer fram til det som ser ut til å bli hans første etappeseier I denne Tour de Ski. De har ikke sjans! Dette spurten til Northug, slik vi husker den fra fjoråret. Det har vært en perfekt dag for Northug. Han tar alle bonussekundene og tar etappeseieren suverent! Med alle bonussekundene og gårsdagens seier Petter Northug på en klar andreplass. Og det før han skal ta fatt på Torens siste etappe på Monsterbakken. Nice to see him in this good shape. But I think it will be, it's a little bit late to beat me for tomorrow. På det, så man må bare finne sin egen fart her, og det terreng som det fra stallen her I Val di Fiemme ned mot starten på Alpenbakken passer meg bra, så jeg må bare jobbe hardt der. Prøver du deg på Colonia, eller? Prøver alltid. Ski sammendraget nå, det jo Colonia, det Colonia og Bauer. To etappeseire har Colonia plukket på veien. Blir andre herre I historien til å vinne Tour de Ski for andre gang. Det Lukas Bauer og Colonia som har klart det. Han har vært dønn solid hele Tour de Ski. Det bare å bøye seg I støvet for denne langrennsløperen. Gratulerer Dario Colonia. Han har vært verdens beste skiløper så langt I vinter, men Petter Northug begynner å banke på døra. Alle fornøyd med å være oppe. Så kommer Northug med en fantastisk avslutningshelg I Tour de Ski. Så sikrer han andreplassen og blir nummer to I Tour de Ski for tredje året på rad. Hva godt seg I kjempeform, Northug. Og vi gleder oss allerede til resten av vinteren og minner om VM I Oslo. Og aldri har Petter gått så fort denne siste etappen under Tour de Ski. Definitivt det beste løpet han har gjort I denne slalombakken han har vært med alle 5 årene.
og holde meg frisk gjennom turen. Det klart, og fått mange gjennomkjøringer, og nå kjenner jeg at det gode gamle slaget tilbake, og det artig å gå skikkelig artig å gå skiring igjen, så jeg vet nå fra før morgenen hvile nå, rolig trening, så blir det vanskelig VM I Oslo.